ferjen Hans Ole P. Gjelvik er bygd i 1928, og alt det opphavelige utstyret er i orden. Båtbygger og småbrukere Edvard Gjelvik leverte båten med segl og rigg. Denne båten vart min annen brukt til å se etter laksenota med. Og med samme båta fødde jeg laksen fra Gjelviken og til Molle i tida mai-juli. Beste segleveien til Molle var tidlig om morgenen i 7:30 tida. På heimveia gjorde de seg nødt til å utovenda eller solgangsbrisa ut på ettermiddagen. Båt og rigg stend tørt og trøgt i nøsta mellom hver tur. Nå lytta ut. Båten høver godt til segling, fordi han vart ikke bygd så flatbottna som en vanlig robåt. Han er av en tverrare stam enn vanlige ferringrobåter. Vanlig mannskap på en ferring var to. Ole Gjelvik skal segle alene. Men det er bra å ha lite grann hjelp, både med å sette ut båten og med å lempe ballast, seglestein. Høvelig tunge fjørsteiner som ligger traust er beste ballasten. 7 steiner er passle. De gjør at båten er mer stabil. Det er nok så mye å passe på når den skal rigge opp. Det er snart gjort at tauverket kommer i vase. Først trenen hegding på fokke inn i fokkestaget. Det er et tau fra mastertopp til framstam. Når fokko er tredd, fester den både stag og fokk åt stamna. Kløveren har ikke stag. Her fester han halsen, neste hjørne, rett på kløverbommen. Han blir halen på plass til et tverrtre og en ring på stamna. Kløverskjøta, treen gjennom hål i ripa, og så blir de lagt klare akterover. Så må mastra opp, og hun blir støtta med et vant på hver side. I Romsdala strammer de inn vanta med små hevearmer til 3 vantnåler. Han trer nåla gjennom et taulykke på båtsiden, som de kaller ørgen. Så bender han nåla opp og låser vantet med en tauring. Det arbeidet kaller de å sette mastra.
Når mastra stend støtt, er det på tide å feste roret og styrestonja. Det synes jeg at vanta er lite grann for slakke, og han bruker den ene vantnåla å stramme opp med. Han må ha tre fokkeskjøter og legge deg klare akterover. Så skal segla gjerast, så de sier. Han heiser segla med hver sitt fall eller drag. Draje gjeng gjennom et hål i mastretoppa. Draja til kløver og fokk, knyt den fast i segla. Han festa deg med et halvstikk til så lenge. Storseglet er et lugger eller marinesegl med rå øvst. Draget er festet åt en travelring. Der kan råa hukast fast i en krok. Når draget er festet, leggen skjøter klart, og han setter fast halsen fra niste framhjørnet på seglet. Ole Gjelvik ror ut ifra båtstøen for å gjøre segl. Stor seglet heser han opp høst. Draget setter han fast på dragnaglen, og han strammer inn storseglskjøtet og setter fast. Og med båten segler sjøl for storsegl, så heiser han fokk og kløver, og gjør fast skjøta. Thank you.
Dermed er båten under segl for alvor. Ferjen segler på skrå mot vinda for babords halser på sjømannsspråk. En rormann kjenner hva båten tåler, både til vindstyrke og til høgd mot vinda. Legger en kursen for nærvinda, så blir avdrifta for stor, sammenlikna med farta framover. All segling mot vinda blir gjort i sikksakk. Når en skal skifte retning, så må det gjøres både furt og rett, for da stopper båten opp og mister høgde eller driver unna. Når en vender, så må en løse alle skjøter og stramme inn på den andre båtsiden, og samme tida blir den legge over styrestånda. Ferjen segler nå for styrbords halser, til det er på tide å ta en ny baut eller stagvende en gang til. Heimturen gjeng for slør. Veden stend på skrå inn akterfra. Og så skal båten settes opp og vente på neste tur.